Jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing and blowing a bushels of... Hallo alle sammen, velkommen til Bloggmess dag 12. Nå er klokka litt over 4, og jeg kommer også hjem fra skolen. Jeg starter vloggen først nå, rett og slett fordi det skjer liksom det samme på skolen hver dag, så det er ikke så spennende å vlogge. Jeg var for skole fra 8 til kvart over 3, og så hadde jeg en fritid midt på dagen der jeg trent, og det er egentlig det som har skjedd i dag. I dag med et par timer så skal vi få familiebesøk, besøk av søskenbarn og sånn, vi skal spise biff og litt sånn der. Så nå har jeg egentlig bare tenkt å sminke meg litt, bare for å føle meg litt fresh, en litt sånn enkel, naturlig look. Jeg kan vise dere det. Og så skal jeg sikkert skifte bukse og genser og sånn, så jeg ser litt mer presentabel ut. Ikke at jeg egentlig trenger å gjøre det, men når jeg ser det som et slask hver eneste dag, så det er greit å liksom pynte seg litt av og til når man vil. Jeg skal ikke pynte meg, men da må jeg vanlige klær. Så, ja. Yeah. Sånn ble resultatet. Så nå skal jeg egentlig bare sette meg og slappe av. Jeg skal åpne kalenderen min, for det har jeg ikke gjort enda. Og så skal jeg egentlig bare vente til mamma og pappa kommer, og så skal jeg hjelpe mamma å lage mat. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Faktisk, og dagen i dag har bare fløgget forbi, den har gått dritfort. Vi hadde middagsbesøk, jeg fikk filmet litt på det, men jeg har ikke vlogget som kjempe masse, fordi det er liksom ikke masse vlogg. Og så sitter jeg bare oppe på stuebordet og snakker piss og spiser mat liksom, så ja. Det er jo ikke alt for masse vlogger, men jeg vlogget jo litt. Og så har også Fredrik her i tillegg til to av søskenbarna mine, så Fredrik kom igjen litt etterpå, og så har vi egentlig bare sett film og slapp av og... Ja, da går tiden veldig fort. Nå er klokka som sagt veldig, veldig sent, og jeg må legge meg. Nå flyttet meg til rommet mitt her. Så nå skal jeg egentlig bare pusse tennene, skal jeg ta og sminke restene som er igjen, så skal jeg egentlig bare legge meg etter hvert. Så ja, jeg håper dere likte dagens vlogg. Tusen takk for at dere så på. Så snakkes vi igjen i morgendagens video. Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time.
changing and